I søgnast ni å ta oss om hyra og biskop og eldstar, du vet da. Og det særlig ur 4 Timotheus 3 og Titus kapitel 8. Så har vi lust etter det, så det akkur som her som jeg sier pastorer det her, og jeg burde sagt lærere, og ankt jeg sier lærere, og det kan jeg burde sagt pastorer. Men så også om det at alt det som stender om eldstar og lærere, det alt det var galtande i hyranen, pastoren, eller hyren, pastorer og biskoper til det samme. Biskoper kommer fra det griska episkopus. Epi det som epist, ovast. Skopus til at det var omsjøen, at det var efste omsjøen. Til en hyre. Akkurat som til en hyre til sier noen. Så at jeg sier til at sjåvande til en lysande sart og omkra treiter som galtande for degnar og eldstar, så skulle det alle være oppfyllt der og i pastoren, eller hyranen, eller biskopen, det det samme som sier. Han øyre være av at finneligur, og han øyre være for jeg fralæra. Tog han også en lærere, skilt du. Og det som jeg vil understryke og tenke sammen om til at menn som folk setter opp som overhøver ikke hava viring fire krøven og treiten og tøymebråten som desidere avsett til å løse hvert en hyre og hva han skal oppfylle. Tar som slett ikke hava viring fire tog, tar som færre åttan og hoksa sånn filosofisk og imot til tøyene som nå og det som du har blitt lært av skolan og det som du har lyst i omkring leksikon, altså tar som vi sier, kvart andalir, tar ikke profeter, tar ikke hyrar, tar ikke lærere, tar falskir. Bergur DBS og Jekvan Zakariasen tar bæger falskir, og det sier falskir, så det ikke nokka bare sier falskir, tar hva det der? Man ho at tekka sterkare midlar, altså, til skulle forstanda det. Og det har vi så gjort. Og i morgen jeg nu vakna og nu fer til arbeid, så det ikke tekka som om. Men hatt vil jeg lykka nevna at alt sjåvande galdande i biskopen, som det samme som hyre. Altså, hyre først for pastorer. Og hikker du en gamla danska bibel, så stender pastor her som og en førisk bibel sier hyre. Og pastor engst for hyre. Pastor, det i familie vi pastor. Altså, en pastor en hyre, det vil si en som løyer seien til godt bøydelende. He leadeth his sheep to good pasture. Therefore he's a pastor. Det halt jeg. Takk vi sjøyast nær, men det har vi alltid helt, jeg har forbundet jeg stingen her, utan akkurat jeg har studeret det. Men, og jeg hadde for en gjøre av mening. Ja, just well.